Hei alle sammen. Jeg heter Trond Kjærstad. Jeg er høyskolelektor på BI. Har fagansvar for masterprogrammet teamledelse som starter i Oslo og Bergen i februar. Og skal snakke om teamledelse, eller rettere sagt kunnskapsledelse i team i dette webinaret. Skal vi se. Der. Og det invitasjonen har sagt er kunnskapsledelse i team, himmel eller helvete. Og det høres jo dramatisk ut, men påstanden i dette webinaret er altså at å lede kunnskapsarbeidere i dag, det er en oppgave som er svært krevende og som kan føre rett til himmels og også lukt til helvete. Og det mener jeg jo relativt bokstavelig, så i stedet for å gripe fatt i moderne teori om teamledelse med hva nå det alt heter, tight, loose, tight, tillitsbasert ledelse, lean eller scrum eller hva det heter, så hadde jeg tenkt å gå til den kilden som virkelig snakker om hva det vil si å være kunnskapsleder, eller rettere sagt det store blikket, hva kunnskap gjør med oss. Og da skal vi selvfølgelig til Gamle Testamentet og til Første Mosebok, som jo handler konkret og direkte om kunnskap, om oss mennesker og det å spise av kunnskapens tre, og hvilke konsekvenser det har. Og tanken i dette foredraget er da at det står om i Første Mosebok, uten å ta hensyn til eller ta stilling til hvorvidt sannhetsgehalten der er god eller ikke, så er tanken da at det faktisk har noe å si for oss i 2020, også i dag, og kanskje ikke minst i det 21. århundre, så har dette noe med hvordan vi tenker og forholder oss til arbeidslivet, og ikke minst da til flinke folk. Nå er det jo sånn at Gamle Testamentet og beskrivelsen av denne eplespisingen, som veldig fleste har et forhold til og kjenner til, den er ganske knapp. Det står ikke mye der, og vi følger jo sikkert mange av oss med i disse dager på The Crown eller Atlantic Crossing og ser at der kildene er litt knappe, jo, men der må vi faktisk dikte. Og det, da må vi inn på bakrommet, prøve å finne ut hva skjedde backstage egentlig rundt dette, og finne ut liksom, hva er det sannsynlig vi skal gjøre. Så hverken Atlantic Crossing eller The Crown er banebrytende på dette. Dette har vært skjedd i mange år, og den som skal være guide for oss i denne timen, det er en som heter John Milton, 1600-tallet, skrev en bok som heter Paradise Lost, hvor han rett og slett skrev da The Crown à la 1667. Det vil si han skrev boka om hva han mener egentlig skjedde den gangen vi spiste av kunnskapen tre, hvorfor det skjedde, og ikke minst konsekvensene av det. Og de konsekvensene, som sagt, de sliter vi med fortsatt, så å si. Og ikke minst dere, og ganske mange av dere, har vel meldt dere på, fordi dere da er teamledere, er i team, kanskje har lyst til å bli teamledere. John Milton, som sagt, har oppskriften på denne reisen vi skal ha. Og det han skriver om, det er da hva skjedde før denne eplespisingen, hva skjedde mens alle da satt og ventet på hva som skal skje. Og det står det ikke så mye om i originalkilden, men heldigvis så har vi da John Milton som skal hjelpe oss med dette. Og det han sier, det er at dette begynte jo faktisk før Første Mosebok. Det begynner før Gud begynner å dele himmel og jord, befolket og så videre. Det begynner den gangen det kun var én organisasjon som fantes, og det var himmelen. Og himmelen, viser det seg i John Miltons versjon, er en hierarkisk organisasjon. Og det er vel ikke så overraskende i den forstand at vi har jo en klar forståelse at Gud er den allmektige lederen. Han er bokstavelig talt, og det er jo en han selvfølgelig,
er en som vet alt, ser alt og kjenner til alt. Men likevel, det er en organisasjon der. Det er en hel masse engler som da er de utførende. Igjen, Bibelen er veldig knapp på hva de driver med. De sitter på skyer, de spiller instrumenter, de kommer med beskjed til folk tydeligvis. Snakker litt med nyretidskongelige, åpenbart, Märtha for eksempel. Men de er da stort sett utførere, slik det skal være i en ordentlig hierarkisk organisasjon. Men så er det også, som vi nesten har glemt her oppe i det kalde nord, det er en konsernledergruppe der. Det er rett og slett en ledergruppe, teamledere, som er det vi kaller erkeengler. Og erkeenglene kjenner vi til noen. Vi kjenner til Mikael kanskje, som er en slags chief operating officer, som da gjør, altså han er pass på at alt er i orden i himmelen, han vokter mot eventuelle inntrengere og så videre, så han er en slags krigerengel. Vi har Gabriel, som har fantastiske egenskaper, bare ved å peke på kvinner, så kan han gjøre dem gravide. Han er også den som dikterer hele Koranen til Mohammed, så dette er jo dette er viktige folk. Og så er det en del som vi kanskje ikke kjenner så godt, som Umuriel og en del andre. Og så er det en der oppe som har fått et litt dårlig rykte, og hans navn er Lucifer. Han er erkeengel, og dere hører jo når jeg sier Lucifer, dette er ikke en fyr som har fått et godt ettermæle. Men Lucifer betyr altså egentlig lysbæreren. Han er rett og slett teknisk sjef. Han holder lyset oppe i himmelen, og det ser dere jo, det er jo en viktig, viktig jobb. Nå sitter jeg her på Nesodden utenfor Oslo og ser lyset på jorda langsomt men sikkert komme opp. Det er jo forfriskende. Og i himmelen så var det altså Lucifer som hadde denne jobben. Så han var en slags nestkommanderende. Han var en ordentlig, ordentlig kunnskapsarbeider som hadde unik kompetanse, uunnværlig kompetanse, og gikk rundt i himmelen da for veldig lenge siden. Og var svært fornøyd med seg selv. Og han tenkte nok, i sitt stille sinn, så tenkte han, vel, han har vel ikke tenkt å holde på evig, denne toppsjefen. Vi er en hierarkisk organisasjon, det er vanlig med internt opprykk, det er veldig vanskelig å se for seg ekstern rekruttering her, det er jo ingen konkurrerende bedrifter, det er ingen steder å hente det fra. Så en gang, tenker Lucifer, så er det min tur. Jeg skal bli sjef. Og det er jo en veldig god tanke for selvfølgelig en primadonna, en som har lyst til å komme opp og fram. Jeg har kommet langt, jeg skal komme enda lenger. Sånn så det ut i himmelen for da ganske lenge siden. Og så innkaller da sjefen selv til allmøte en dag, og så viser det seg at Lucifer har misforstått alt. Han møter opp på dette allmøtet, og så kommer Gud ut på trappa, og så viser det seg at dette er ikke en ekte hierarkisk organisasjon med internt opprykk. Det er en familiebedrift. Og sønnen hans, en ufaglært snekker som knapt kan sette sammen et IKEA-skap, han skal bli den nye sjefen bare fordi han er sønn. Og det, tenker Lucifer, det er ingen mening. Her er det ikke et meritokrati. Her hjelper det tydeligvis ikke noe med masterutdanning eller noe ting. Altså her kommer det bare folk og baner seg vei fordi de tilfeldigvis har slektsbånd i orden. Og det er jo fryktelig irriterende. Eller som Lucifer sa, dette er urettferdig. Så han samler, og fortsatt ifølge John Milton, så samler han da en rekke av englene rundt seg. Og så sier han, kan vi egentlig gjøre dette? Så da merker man jo fort det som veldig mange av dere helt sikkert har merket, at det er vanskelig å holde på en kunnskapsarbeiders lojalitet. Lojaliteten er først og fremst til egen CV, til hvor man skal være en. Så Lucifer samler folk rundt seg, og så sier han, dette er ikke rettferdig, vi kan ikke drive på denne måten, skal sønnen virkelig overta? Og så blir det i John Miltons versjon, krig i himmelen.
rett og slett krig I himmelen, og dette på 1600-tallet, så John Milton lar ta Lucifer få oppfinne kanoner og begynner å skyte på englene, så fjæra fyker. Ganske dramatisk, og en stund så ser det faktisk ut som Lucifer skal vinne. Men så kommer da Mikael på banen, Gabriel på banen og selveste Messias kommer på banen, og langsomt men sikkert så blir da Lucifer og vennene hans drevet mot de ytterste grenser I himmelen, og til slutt så bryter murene I himmelen sammen. Det viser seg da at det finnes andre steder også, og så faller Lucifer og gjengen hans I 7 dager og 7 netter, det ganske langt ned, så lander de et helt annet sted, mørkt. Heldigvis har de med seg lysmesteren, så han kan sånn noglende lyse opp, men han ikke interessert I det samme lyset der nede. Reiser seg opp, børster støvet av seg, så sier han langt heller sjef I helvete enn nummer 2 I himmelen. Og sånn snakker jo en ekte gullsnipp, en ekte primadonna, en ekte kunnskapsarbeider. Det mye bedre å bestemme selv enn å være en som adlyder andre. Så slik blir da den motsatsen til himmelen, etablert som en konkurrerende bedrift gjennom da dette fallet og Lucifer synes jo da at ordet Lucifer, navnet Lucifer passer litt dårlig der nede så han sier jeg vil heller ta et nytt navn jeg vil kalle meg selv for Guds fiende, og det jo slik vi kjenner han I dag, han bytter da navn til Satan, som jo et enda mer kjent navn, og slik vi finner han i kildene. Riktig nok, ikke særlig mye I Bibelen. Her har vi igjen trengt å gå bak kulissene som John Milton da gjør. Mange tips til dramatikere I NRK og andre steder å hente her. Så hva gjør man da? Man blitt drevet ut av himmelen, man har havnet I en annen organisasjon, og man lurer på hva vi gjør vi? Og selvfølgelig alle enige om, vi må hevne oss. Så da har de rett og slett et råd, de bygger et lite hus der nede, det alle djevelers bolig. Noen av dere har sikkert vært I Roma og sett på Pantheon, som betyr alle guders bolig. Når det alle djevelers bolig, så blir det da Pandemonium. Så Pandemonium bygges, det ikke bare et dataspill fra 90-tallet, men det også da helt konkret et sted I helvete. Som heter Pandemonium, og der tar de og prøver å finne ut hva skal vi kunnskapsarbeidere gjøre med disse sjefene som ikke vil gjøre slik vi vil gjøre. Og da gjør John Milton et fantastisk grep. Han lar da alle Midtøstens forskjellige djevelskikkelser få lov til å komme til ordet. Så for eksempel det en som heter Moloch, fryktelig sint. Han vil ha hevn. Og det lytter de på, men samtidig så tenker de, så vi tappte jo akkurat den kampen, så omkamp kommer antagelig til å ende på akkurat samme måten. Så kommer det en annen kar som heter Belial. Han sannsynligvis skytshelgenen til First House. Han mener at de skal smiske seg tilbake, prate etter munnen, og så lede på villspor med søte stemmer og så mye konsulentpreik rett og slett at ingen skjønner retningen I det hele tatt. Det vurderes, men egentlig så skjønte ingen helt hva Belial sa, så de går videre også til en kar som heter Mammon, litt mer kjent. Mammon altså en djevel, og han mener jo da selvfølgelig vi starter egen bedrift. Her det jo mye, for eksempel nede I helvete, så det jo fryktelig mye karbonprodukter. Her må det være mulig å lage noe som kan være om ikke bærekraftig, så I hvert fall noe å tjene penger på. Men til slutt så lander de da på rådet fra Belzebub. Og Belzebub han sier da, vi må bruke list. Vi må lure himmelen sånn at vi får hevnen vår. Og det den planen de til slutt blir enige om. De blir enige om at de skal ødelegge for det nye prosjektet som himmelen akkurat har satt I gang og som Belzebub har snappet opp, nemlig at man nå jobber med et prosjekt som heter Edens hage. Edens hage det et sted hvor alle merkte dere det, lykkelig uvitende. Det et sted hvor dyrene går rundt, tiger og ulven legger seg ned ved siden av lammet, dette skulle Senterpartiet hørt, hvor alt I sin skjønneste orden, og hvor det da to prototyper,
som heter menneske, som Gud tydeligvis har da store forhåpninger til, og som satt til å passe alle de andre i denne Edens hage. Så hvis de kan ødelegge disse prototypene, få de til å så å si gå av hengslene, så har de fått hevnen sin. Så det er planen. Da sier Satan, som en ekte gullsnipp, en ekte primadonna, han sier, veldig god plan. Der trenger vi spisskompetanse. Det må jo nesten bli meg som gjør dette. Så han drar av gårde, setter seg i livets tre i Edens hage når han har fått reist dit, og lytter og prøver å finne ut hva er det som skjer her egentlig. Og han hører da på Adam og Eva snakke sammen, og de går jo rundt da, de har jo, Adam har jo fått jobben med å gi navn til alle dyrene, alt etter hva slags egenskaper de har, svær jobb, som han går og tenker på, og de går og luker og steller og pludrer litt sammen, som ektepar gjerne gjør sånn i starten, når de ikke vet bedre, lykkelig uvitende. Og så hører han, mens han da sitter og hører på dette snikksnakket, så hører Satan at Eva sier til Adam, du Adam, det er jo rart at vi kan liksom gjøre noe med alt her i Edens hage, bortsett fra det treet der borte, der får vi ikke lov å spise frukten. Nei, sier Adam, det er riktig, men det har vi fått beskjed om. Og dette er jo veldig, veldig, veldig lenge siden, så da står det, faktisk i hvert fall i John Miltons versjon, at det godtar Eva, rett og slett at det bare er sånn. Det er jo helt utenkelig i våre dager selvfølgelig at det skulle være sånn. Men de rusler videre, og da tenker Satan, det er min mulighet, jeg kan gjøre noe her sånn. Og så er det da han reiser til, inn i Edens hage, skaper seg om til en slange, venter til Eva er alene, mens Adam da antagelig prøver å finne ut hva i all verden slags navn skal jeg gi til denne skapningen som er et vortesvin. Kjempevanskelig oppgave selvfølgelig. Og så sniker han seg bort til Eva og så sier han hei. Og så blir jo Eva svært overrasket, først og fremst over at det da er faktisk andre enn henne som faktisk kan snakke i Edens hage, og så sier hun i all verden, jeg trodde det var vi, bare vi som kunne snakke her, og så sier slangen, ja, det var jo egentlig det, men så spiste jeg av det treet der borte, kunnskapens tre, og så kunne plutselig jeg skal snakke også, og så skynder Eva seg og sier, ja, men det har jo ikke vi lov til å spise av kunnskapens tre, sånn er det. Og så sier slangen, ja, men skjønner du ikke, her er det bare Gud som prøver dere, tester dere og ser om dere, hva slags stoff dere er laget av, for det er klart, dere må jo kunne ta selvstendige beslutninger. Se på meg, sier slangen, jeg er jo skapt lavest av alle skapninger, jeg har ikke engang, altså, dyrene går på fire. Jeg har ikke armer og bein engang. Jeg må krype på magen. Og selv jeg, dette usleste av alle skapninger, kan altså snakke når jeg har spist av kunnskapens tre. Tenk hva da dere kan gjøre hvis dere spiser av kunnskapens tre. Og så kommer da midt i denne boka til John Milton et sitat som er nærmest direkte klippet fra Gamle Testamentet, første Mosebok, og det er følgende. Og det han sier er, han vet, altså han der oppe, sjefen, vet at på den dag da dere spiser, vil deres øyne som nå synes klare, men som er sløret, de vil åpnes fullt og helt, og da skal dere være slik som guder, og kjenne godt og ondt, slik guder gjør. Og det er det løftet vi mennesker får, ikke av Gud, men av slangen i paradis. Og så vet dere hvordan det er. Dette er jo en bok skrevet på 1600-tallet på blankvers, tung. Men midt i denne boka så står det da hva som skjer etter denne setningen. Eva åt. Så der gikk det. Åt skogen, faktisk. Like åt skogen. Hun spiser. Om hennes øyne blir klare eller ikke, det får vi ikke vite, men hun snakker da med Adam, som blir forferdet, men som i ren solidaritet spiser han også, og så blir de selvfølgelig tatt på fersken i epleslangen, og Gud, eller rettere sagt hans stedfortreder Mikael, blir rasende, og så blir de kastet ut av paradis.
Og det som har skjedd, det som beskrives i denne urfortellingen om kunnskap, det er da at vi går fra å være lykkelig uvitende. Og da var vi virkelig lykkelig. Bare da var vi virkelig lykkelig. Så går vi til denne arvesynden, som da er rett og slett at vi drar på kunnskap. Og så havner vi jo, som kjent, øst for Eden, og blir der satt til å tjene til vårt daglige brød i vårt ansiktssved, som det så står. Altså det er plutselig blitt et ork, det er ikke lenger Edens hage vi holder på, det er mer skrint, det er mer jobbing. Vi begynner å kjenne nærmest hvordan en beskrivelse av Norge, når vi får høre hvordan det ser ut øst for Eden, selv om vi da vitterlig er vest for Eden, så vidt vi kan skjønne nordvest for Eden. Men det er altså mennesket utenfor Edens hage. Vi har spist av kunnskapens tre og er dømt til å lide for det resten av menneskets tider. Så skjønte vi antagelig det, at dette var dumt. Så når vi begynte å organisere oss et sted for mellom 5 og 10 000 år siden for å krige mot andre, som vi nå ofte gjør, eller for å bygge pyramider, eller hva vi nå skulle gjøre, bygge byer, så etterlignet vi himmelen. Vi tok rett og slett og ordnet oss i hierarkier med en, mer eller mindre, i hvert fall i egne øyne, allmektig leder på toppen, som var ånd, som tenkte alle de kloke tankene. Og så skal det i hierarkisk organisasjon tenkes mindre og mindre nedover i organisasjonen, og helt ytterst, så skal det, altså nederst, så skal det jo ikke tenkes i det hele tatt, det skal utføres. Så det er en sånn skille mellom ånd og hånd som skjer da i dette arbeidslivet som vi opparbeider oss. Og veldig, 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 veldig lenge så klarte vi å holde, så å si, kunnskapen ute av organisasjonene, eller rettere sagt, kunnskapen ligger i organiseringen og ikke i de som er organisert. Og hierarki har jo en lang og nesten må si ærerik historie som en velfungerende ordning. Såpass at for temmelig nøyaktig 100 år siden, i 1918, når Frederick Taylor skriver sitt berømte Principles of Scientific Management, som er som grunnboken i organisasjonsteori, så skriver han om kunnskap. Han sier kompetanse er utrolig viktig for organisasjonene. Det må vi sørge for at vi har minst mulig behov for. Og det han mener med det er jo selvfølgelig da at vi må ha et skille mellom ånd og hånd. Noen tenker ut hvordan det skal være, og så har vi røkla til å utføre. Som i himmelen. Og så har vi jo da, dette er det store problemet, mellom 1918, daglig før 1918 også, men sakte men sikkert, så har vi invitert kunnskapen inn. Nesten som en forglemmelse, eller som i vannvare. Ingeniører har kommet inn, økonomer har kommet inn. Etter 2. verdenskrig, vi begynner å bygge opp velferdssamfunnet, så begynner samfunnsøkonomer og sosiologer, og ikke minst på 70-tallet, hvor plutselig IT-folk dukker opp med informasjonsteknologien, så trengte vi plutselig spisskompetanse på ting som andre ikke skjønner i det hele tatt. Fryktelig skummelt, selvfølgelig, og mange ledere allerede på 70-tallet kjente jo at i all verden, jeg skjønner ikke hva jeg leder lenger. Og så kommer jo selvfølgelig, ja, sånne som meg, psykologer, teologer kommer inn, vet ikke, kanskje for å fortelle om utdrivelsen fra paradis, ja, og så havner vi plutselig da i kunnskapsorganisasjoner. La oss si de siste 50 årene, så har vi i tiltagende grad havnet i det vi kaller kunnskapsorganisasjoner. Så altså 50 år, svært, svært kort tid i dette litt større bildet, som vi da går, ifølge de som har prøvd å regne på det, i hvert fall 6000 år tilbake, kanskje 3 milliarder år tilbake, vi vet ikke helt, i hvert fall langt tilbake, så er det altså bare de siste 50 årene hvor vi igjen har invitert eplespiserne til å befolke organisasjonen. Så kunnskapsorganisasjoner består av folk med høy kompetanse og spesialisering. Få formelle kontrollstrukturer for disse folkene lar seg jo ikke styre på samme måten. Vi kan ikke standardisere sånn som vi gjorde i hierarkiet og samlebåndet, og koordinering gjennom gjensidig tilpasning og kontinuerlig dialog er blitt måten vi styrer på, og det er undersøkelse etter undersøkelse viser at ledere bruker uforholdsmessig mye tid, får vi si, på samspill. Mens de før var sjefer, er de nå tilretteleggere.
Så det har skjedd en dramatisk endring, og selvfølgelig så har det jo skjedd noe med kunnskapsnivået i samfunnet. Vi er jo i en kunnskapsrevolusjon hvor snart alle har høyere utdanning. Og så er spørsmålet, når vi inviterer eplespiserne inn, når vi har folk i organisasjonen, ikke bare på toppen, som betrakter seg selv, slik det sto i Gamle Testamentet og hos John Milton, som guder, som har åpne øyne og som kan skille mellom rett og galt. Hva skjer når organisasjonen blir fylt av det? Jo, da får vi et problem. Da inviterer vi kunnskapen inn i organisasjonen på en måte vi ikke har sett i tidligere tider. Og det kan føre til himmelen, men det kan også føre dit Satan ønsket med å lure Eva og Adam til å spise av epletreet. Det kan føre lukt til helvete, som jo er befolket med ganske mange av oss, ifølge sikre kilder. Så det som skjer, det er jo at organisasjonene har i stor grad gjort seg avhengig av essensiell spisskompetanse. Derfor brukes jo ofte det primadonna-begrepet her, altså de som, primadonnaen er jo førstedamen, altså den som i et teater eller en operaforestilling er den som fyller setene, som sørger for at folk kommer, det navnet og den kompetansen som gjør at forestillingen blir en suksess. Altså en essensiell, uunnværlig kompetanse. Og så vet vi også at når man bruker ordet primadonna, så har det et slags vedheng av assosiasjoner. Nettopp det at det å være uunnværlig gjør en person også litt uspiselig. De kan på en måte ta seg litt til rette. Vi har jo en ur primadonna i Norge, Wenche Foss, som jo som på en herlig måte kunne betrakte seg selv som et slags unntaksmenneske. Så det er den ene tingen vi har gjort i kunnskapssamfunnet og kunnskapsorganisasjonene, det er å gjort oss avhengig av essensiell spisskompetanse. Det andre vi har gjort, det er at vi har endret på mentaliteten til arbeidstakerne. Jeg er jo en, skal vi si, eldre mann, så jeg kan huske i hvert fall faren min hadde en helt klar forestilling av at i hans generasjon så var det sånn at de byttet arbeidstid og arbeidskraft i penger, lønn. Og de levde etter Aristoteles, uten at faren min var veldig bevisst på det, utsagn om at lykken ser ut til å ligge i fritiden. Altså at man bytter bort, altså man jobber da sitt ansiktsved for å tjene seg sitt daglige brød. Nå er jeg utdannet psykolog, så jeg er psykolog. Men jeg er jo ikke det, teknisk sett. Egentlig så er det en logisk feilslutning å si at jeg er en psykolog. Det som er saken er at jeg har embedseksamen i psykologi, og altså har papirer på at jeg kan ta syke i kur. Det er det som er realiteten, men jeg sier ikke jeg har psykologiutdanning, jeg sier jeg er psykolog. Dette er en vesentlig grunn til at vi har de problemene vi har i dagens kunnskapssamfunn. Fordi da er jeg psykolog også når jeg ikke er på jobb. Nå er jeg for så vidt på jobb, og det får dere som sitter og hører på vurdere om dere er en av de syke jeg tar i kur akkurat nå. Det kan jo hende. Hvis jeg er i et selskap på kvelden, altså hvis jeg først sier at jeg er psykolog der, så slipper jeg ikke unna at jeg er psykolog hele den kvelden. Så jeg våkner opp en god idé på natta, så er jeg psykolog. Særlig hvis jeg har drømt, selvfølgelig, det er jo det psykologer driver med. Så jeg er psykolog 24/7 i egne øyne. Og det vil si at mens faren min og hans generasjon, hvis de gjorde ting på en måte og sjefen kom til dem og sa, du, jeg synes ikke du skal gjøre det på den måten lenger, så sa de, som franskmennene ville sagt, who cares as long as they pay? Altså, da gjør jeg gjerne på en annen måte. Jeg bytter jo som kjent arbeidstid
mot penger, så hva jeg gjør I disse timene jeg på jobb, det ikke så farlig. Og dette sitter jo igjen I for eksempel det akademiske systemet. Så det jeg driver med nå akkurat nå, jo for eksempel å utføre min undervisningsbyrde. Det det jeg sitter her og sliter med nå. Byrden det å undervise. Det jo det det heter på akademisk. Undervisningsplikt og undervisningsbyrde. Fryktelige greier. Men jeg kjenner det jo ikke sånn. Jeg kjenner det jo sånn at dette et viktig budskap som dere trenger å få høre, og som jeg brenner for som psykolog. Jeg jo psykolog, så jeg vil så gjerne fortelle om dette. Så hvis min sjef kommer til meg og sier, Trond, jeg synes ikke du skal holde den forelesningen på den måten, jeg synes du skal kutte ut John Milton, så svarer jeg, det vet ikke du noe særlig om. Kjære sjef, dette vet faktisk jeg best. Denne forelesningen blir best hvis du ligger unna. Det når jobbutførelse blitt egenidentitet, så skjer denne endringen, den mentale endringen hos arbeidstakerne, sånn som meg, som gjør da at vi faktisk vet best. Og det, vi vet faktisk best. Vi vet mer enn lederen. Og det jo selvfølgelig en fryktelig kattepine som ledere havner I. Og hva fører dette til? Jo, det fører til en rekke skrekkelige konsekvenser for teamledere som skal prøve å få disse kunnskapsarbeiderne til å samarbeide. Det fører til at vi får en rekke kunnskapsarbeidere som har litt for stor tro på egen betydning og egne prestasjoner, som blir som Lucifer, som sier, det urettferdig, jeg finner meg ikke I det. Jeg den som betyr noe her. Så man har en slags inflatert tro på sin egen betydning I arbeidslivet. Man oppblåser sin egen viktighet. Man får selvfølgelig som Gud, altså når man opplever seg selv som Gud, så får man jo et behov for å bli dyrket. Det helt naturlig når man Gud, når vi blir som guder og kan skille mellom rett og galt, og si at dette en riktig måten å forelese på, så blir det jo sånn. Så jeg har jo et stort problem I dag, og det at vi gjør på webinar, dere rett og slett, dere har ikke mulighet til å le av vitsene mine, dere har ikke mulighet til å klappe, så jeg hører det på slutten. Og det jo helt grusomt selvfølgelig, så jeg gruer meg jo til klokka halv ti, og jeg sier takk for meg, og ikke kan motta av deres varme applaus, altså den oppmerksomheten og beundringen som jeg jo så gjerne trenger. Så får jeg selvfølgelig blant de mange kunnskapsarbeiderne som selv en primadonna. Så det har vi jo selvfølgelig behov for, og jeg vet ikke om noen av dere har stusset over den tegningen som på tegningen var litt stusselig sagt mot Caravaggio, men det altså et maleri på høyre side her av en fyr som speiler seg, og det jo selvfølgelig Narcissus, mannen fra gresk mytologi, vi har hoppet litt ut av bibelhistorien nå, som hadde en kjæreste som het Echo, som hun var veldig forelsket I Narcissus, for han var veldig pen. Og det gikk bra helt til da han gikk ned til vannet, til elven, og fikk se sitt eget speilbilde der, og så skjønte han at det jo en som enda mye kulere enn Echo, og det meg selv. Så han ble forelsket I seg selv, og ble da bofast ved elvebredden, og han satt og beundret seg selv hele dagen. Echo, stakkars, ble forsmådd, forsvant inn I skogen, og var så selvutslettende at hun bare forsvant. Så var det stemmen henne som bekrefter det Narcissus til enhver tid måtte si, igjen som et ekko I skogen. Så når vi roper I skogen, så får vi bare vårt eget svar tilbake, det ekko som svarer da. Narcissus, han ble liggende nede ved elvebredden, og en dag så fikk han jo et behov, slik vi for noen år siden så at Nansen fikk et behov til å ta seg nærmere I ettersyn I helfiguren naken. Så han lener seg jo lengre og lengre ut for å få se hvor virkelig flott han og så går det galt. Han plumper uti og drukner. Og det akkurat som grekerne her vil fortelle oss et eller annet. Ja, usikker på hva, men et eller annet det nok I denne fortellingen om at et ekshibisjonistisk behov for oppmerksomhet og beundring kanskje ikke det aller, aller beste for helheten. Så det jo selvfølgelig et sterkt behov, og gullsnipper, primadonnaer, har ikke så lett for å ta kritikk, rett og slett fordi de jo vet best. Og legg merke til
at selv dette uskyldige begrepet konstruktiv kritikk blir vanskelig her. Dette er jo noe ledere har virkelig kjent på. Hvis jeg spør folk hva konstruktiv kritikk er, så for det første så begynner de å fnise, fordi de vet det er et betent begrep. Men når de skal prøve å definere det, så sier de jo det er å skille mann og ball. Altså det er å si, det er ikke deg det er noe galt med, men i denne saken så trenger du å gjøre ting på andre siden. Det er likt med barneoppdragelse, altså det er ikke du som er dum, lille venn, men du kan ikke slå lillebror i hodet med en stekepanne. Det er liksom, det er det som er konstruktiv kritikk. Slutt med den atferden, men du er en person som det er verdt å ta vare på. Og det har alltid vært vanskelig, men hvis jobbutførelse er lik egenidentitet, så er det altså sånn at skillet mellom ånd og hånd er opphevet. Ånd og hånd er ett i alle mennesker. De er guder. Og da er konstruktiv kritikk å prøve å ta hånden, også å ta ånden. Så hvis du kritiserer meg for noe, så er det jo faktisk sånn at du kritiserer hvem jeg er, ikke bare hva jeg gjør. Det skillet er blitt utslettet, og det er det store problemet teamledere opplever, at det er fryktelig vanskelig å gjøre noe med dette. Så det er en av de kanskje viktigste grunnene til at arbeidslivet er blitt helt annerledes, og at mange ledere føler at jeg er ikke lenger sjef, jeg er ikke lenger egentlig leder heller, jeg er faktisk omsorgsarbeider. Det jeg gjør er å gå rundt og stelle og være forsiktig med folk og prøve å få folk til å jobbe sammen og forhåpentligvis jobbe noe i retning av det de er ment til å gjøre. Men det er heller ikke så lett, fordi disse primadonnaene er også svært konkurrerende revirtenkende. For når du er Gud, så vil du ikke ha konkurrerende guder. Så husk på at litt lenger ute i denne boken som vi egentlig tar utgangspunkt i nå, i Gamle Testamentet, så kommer jo da disse steintavlene med 10 bud, og det første budet, det viktigste budet, du skal ikke ha andre guder enn meg. Og det kjenner jo selvfølgelig primadonnaene på. Man skal ikke høre på andre eksperter enn meg. Så derfor så blir det jo profesjonskamp. Det blir krig mellom forskjellige syn. Selvfølgelig vil psykologer alltid si at sosiologer, leger, psykiatere og så videre er på villspor og ikke har peiling. Og også innenfor fagene så kan det være problemer. Interessant nok, nå snakker jeg jo for en forsamling som forholder seg til BI, men jeg kan jo røpe at når BI Oslo skulle flytte til Nydalen, så dukket opp økonomiprofessorer fra BI i avisspaltene og sa at dette er et kjempeproblem. Hvis vi selger i Sandvika og leier i Nydalen, så vil BI gå konkurs. Det er selvfølgelig fryktelig. Noen dager etterpå så kom det en ny økonomiprofessor i spaltene og skrev at hvis vi selger i Sandvika og leier i Nydalen, så er det det eneste vi kan gjøre for å overleve. Så plutselig så har vi 2 økonomiprofessorer som sier stikk motsatte ting. Og når jeg la fram dette problemet for en av mine kollegaer, for jeg ble jo selvfølgelig bekymret for arbeidsplassen min, hva skal jeg tro på her? Så sa han, du Trond, du angriper dette helt feil enda, du må ikke se på argumentene. Du må se på adressene. Så de professorene og andre fagpersoner som bodde vest i Oslo, synes det var en strålende idé å forbli i Sandvika. De som bodde i Oslo sentrum, nord, øst, synes at Nydalen var et strålende sted, og så tilpasset de selvfølgelig argumentene etter det. Nå er jeg slem mot en hel stand, men det er jo fordi jeg er en annen profesjon. Psykologer ville jo selvfølgelig aldri gjort noe lignende. Og som ikke dette skulle være nok, de har også ofte banale relasjons- og samarbeidsproblemer. Selvfølgelig. Altså hvis man selv har rett, så er det ikke så lett å rådføre seg med andre og tåle å høre på hva andre gjør. Så man er jo seg selv nok. Og veldig, veldig mange teamledere opplever at i det nye arbeidslivet med kunnskapsarbeidere, så er det ting som blir blandet inn, også fra privatsfæren, som blir vanskelig å forholde seg til. En deltaker på blant annet teamledelseprogrammet på masternivå fortalte at han som teamleder fikk en åpenbaring
hvor han da plutselig fikk en medarbeider som kom til ham og så ham inn i øynene og så sa katten min syk. Og han så på vedkommende og så tenkte hva har dette med meg å gjøre? Og innså etter hvert at faktisk så har dette noe med meg å gjøre. En av mine lederoppgaver å ha empati for en medarbeider hvis katt syk. Og når han skjønte det, så bestemte han seg for at jeg skal ikke lenger være leder. Han tok 3 masterprogrammer i ledelse, ble en mester i ledelse, men sluttet så som leder, og skrev boka Frist meg ikke inn i ledelse etterpå, heter Øystein Bondvik, og har da skrevet om kunnskapens konsekvenser i den forstand at det er fryktelig vanskelig å være leder. Han følte seg mer som en omsorgsarbeider og ønsket seg ikke å fortsette med dette. Og i en liten sidekommentar kan man jo si at hvis det er slik at ledelse, mellomledelse, teamledelse, nå er blitt et omsorgsyrke, så er det kanskje ikke så rart at det man opplever nå er at det berømte glasstaket er blitt borte for kvinner som nå strømmer til mellomlederposisjoner, teamlederroller. Det er jo fordi det er ikke en prestisjetung lederjobb lenger, det er et omsorgsyrke, et nytt omsorgsyrke, og mennene har skjønt dette, flykter over i primadonna-roller, sånn at de kan være bortskjemte drittunger, som vil bli stelt med av kvinnelige omsorgspersoner, altså lederne deres. Det kunne vært en hel forelesning for seg selv, men det tror jeg vi skal la ligge akkurat nå. Så, i tillegg til alt dette, som jo ser grusomt nok ut i seg selv, så er det jo blitt nå, med 50 år med denne situasjonen med kunnskapsorganisasjoner, så har vi fått en allmenngjøring av primadonna-rollen. De nye generasjonene som kommer inn i arbeidslivet nå, generasjon Y og Z som de kalles, altså personer som er født på 80-tallet og fremover og frem til 00-tallet, de har jo ingen annen kjennskap til arbeidslivet enn dette jeg snakker om her. Så de har jo en klar opplevelse av at arbeidslivet er en stedet hvor man realiserer seg selv, altså det er meningen med livet, og 2, arbeidslivet er til for meg. Så det vi har fått er en allmenngjøring av primadonna-rollen, og er det ikke nødvendig lenger å være den ene uunnværlige i organisasjonen for å føle seg som å opptre som en primadonna, og tenke at ja, men i all verden, katten min syk, det er klart, jeg må hjem og stelle den, det er mine rettigheter. Og denne allmenngjøringen toppet seg kanskje for meg i hvert fall når jeg leste et innlegg i Dagens Perspektiv, denne ukeavisen Ledelse som den heter en gang i tiden, hvor det var et leserinnlegg, man kan spørre jurister, og da var det en nybakt mor som skrev inn til spalten og skrev følgende. Jeg har nylig søkt og fått innvilget søknad om å gå ned til 80% stilling for å kunne være mer hjemme med barnet mitt i en hektisk hverdag, som jeg er veldig glad for. Men jeg oppdaget når jeg fikk min første lønnsslipp at arbeidsgiver faktisk også hadde redusert lønnen min til 80%. Og spørsmålet var da ganske enkelt, er det lov? Så altså denne forventningen til arbeidslivet er at så lenge som man møter opp av og til, så må jo det være nok. Altså man har en helt fantastisk holdning til arbeidslivet, at det er et sted hvor man nærmest skal bli dullet med og underholdt. Og det synes jeg er en fantastisk fortelling. Så vi har fått nye generasjoner nå som er ambisiøse, prestasjonsorienterte, lojale og verdibaserte, for all del, fordi jobben er meningen med livet. De skal være selvrealiserende, men også familieorienterte. De skal både stelle katten og jobben. Det får de jo rik anledning til med hjemmekontor nå for tiden. De er teamorienterte. De kan digitale plattformer, men de er ekstremt oppmerksomhetskrevende. Fordi de er født inn i denne tenkningen. Og på samfunnsplan, det tror jeg er ganske viktig å merke seg, på samfunnsplan så har dette nå fått gjennomsyre. Dette behovet for å bli sett, for å bli dyrket, for å være Gud, er nå til stede overalt. Og i 1965 så sa profetisk, det hørtes latterlig ut nesten, i 1965, da sa Andy Warhol at det skal ikke være sånn at Sean Connery eller Clark Gable eller noe sånt gjør en rolle og så blir kjendis for livet. Så det er liksom de få som blir
kjente, mens vi mens massene ukjente. I fremtiden, sa han, vil alle være berømte i 15 minutter. Og det hørtes latterlig ut på 60-tallet, og nå er det sant. Nå er det faktisk så sant at det er ingenting annet på TV i det såkalte linjær TV-universet enn reality show hvor du og jeg kan bli berømte. Ikke nødvendigvis 15 minutter, men kanskje 15 sekunder. Så man kan være med på Farmen, Big Brother, Paradise Hotel. Altså det eneste man trenger er å ha evnen til å utlevere seg selv. Og så kan man etterpå høste belønningen på sosiale medier, hvor man veksler det inn i likes. Så dette er jo selvfølgelig et helt samfunn som nå er opptatt av å bli sett. Og ypperste presten i dette, for meg, heter Tore Petterson. Og for dere som ikke umiddelbart catcher det, så er altså Tore Petterson for de fleste en som er dommer i Skal vi danse, hvor han sitter med underlige kreasjoner og dømmer. Og han er jo da tilsynelatende en kunnskapsarbeider, altså han er dommer. Og hvis man tenker litt tilbake, hvorfor er han kjent? Så det er ganske interessant. Han er først og fremst kjent for å se på TV. Han er kjent fra programmet Sofa, hvor, et NRK-program, hvor altså man så på folk som så på TV. Der dukker han opp og sitter i sofaen sammen med kameraten sin og ser på TV, og så blir han kjendis, og så er det rett til Farmen, og Gud vet hvor han har vært. Og nå er han altså ekspert i Skal vi danse, og selvfølgelig rikskjendis. Men han har faktisk ikke vist frem på TV noen faktisk kunnskap i noen ting. Han er ikke psykolog, lege, ingeniør, økonom eller noen ting. Han er ekspert i å se på TV. Men han har, som altså alle andre, spist av kunnskapens tre. Og selvfølgelig, i alle disse programmene, så er det jo det. Det må være noen der som er dommere, som er guder, og som sier fantastisk prestasjon, Thomas Alsgaard, men du er ikke videre. Så derfor så har vi alle disse programmene på TV som svømmer over oss. Skal vi danse, skal vi stupe, skal vi støpe, hva de nå heter alle sammen, som alle har det fellestrekket at folk skal rett og slett bli kjent, i hvert fall i 15 minutter. Så dette er også et trekk ved kunnskapssamfunnet, at vi er på en måte narsissister alle sammen, og vil bli sett. Og så er det jo ikke alle. Det er ikke riktig alle. Vi har nå opplevd de siste 4-5 årene at noen slett ikke er fornøyd med tingenes tilstand, er ikke fornøyd med kunnskapssamfunnet, og de kaller seg the silent majority. Og den beklagelige realiteten er at de er the silent minority som ikke lenger vil være stille. Og på 80-tallet og inn på 90-tallet så var det mye snakk om 2/3 samfunnet som en frykt når utdanningsbølgen virkelig svømmet over oss, nemlig det at 2/3 av oss ville ha en høy utdanning, 1/3 ville falle utenfor denne utdanningsgaloppen, og den tredjedelen ville da falle tilbake i status, i lønn, i muligheter på arbeidslivet, i muligheter til inntekt og så videre. Og det ville være et stort problem. Denne teorien forsvant på 90-tallet. Vi hører ikke lenger om den, og det tror jeg er fordi den er sann. Men det er blitt sånn. Det er 1/3, eller i USA som vi så nå, 75 millioner, det er jo nesten halvparten, som ikke føler at de blir ivaretatt i kunnskapssamfunnet, at de er blitt utenfor. Så Brexit, populismen, gule vester i Frankrike også kan leses inn i dette som en protest mot meritokratiet, en protest mot disse gudene som skalter og valter med arbeidslivet og realiserer seg selv, mens noen ikke får være med. Så når ånd gir arbeidet mening, så vil jo selvfølgelig håndsarbeidere, håndverkere, ikke lenger blir verdsatt, og det er det vi kanskje ser på samfunnsplan nå da. Så det er et slags avdrag på nedbetalingen av arbeidssynden som vi får, det er jo da at noen ikke får være med i denne karusellen.
Og så det jo ironisk i mitt oppi dette, at den personen som da, i hvert fall i USA, skulle ivareta the silent minority, og dette ikke et veldig stort grep engang, det jo kanskje den mest klinkende, klare, narsissisten av dem alle, som svarer 100% på alt, altså Donald Trump, jo så nær vi kommer definisjonen av en narsissist som mulig. Og legg merke til at han da, som selv en reality-stjerne, og som har egentlig slått seg opp på å si you're fired veldig mange ganger, omtaler seg selv som den med aller, aller, aller størst kompetanse, altså veldig, veldig nære Gud. Det med det lille probably-ordet innskutt imellom, det antagelig ingen som vet mer om covid-19, ingen som vet mer om økonomi, helsepolitikk og så videre, eller murer i Mexico, enn han. Han svært, svært kompetent, men han altså da representant for de såkalt ikke-kompetente. Så dette var veldig, veldig mye dårlige nyheter, så vi må hente oss inn igjen. Det mulig å se for seg en vei ut av dette? Vi må jo prøve på det. Og selvfølgelig en vei ut av dette jo selvfølgelig at dere alle sammen nødt til å melde dere på teamledelseprogrammet for å finne ut hva i all verden skal gjøre som teamledere. Men for å gi dere en liten håndsrekning på slutten her. Dere må som teamledere kunne klare å få disse gudene til å ville det samme som dere. På et team med gjensidig avhengighet som vil det samme, som har felles mål, det som himmelen. Team med gjensidig avhengighet som ikke vil det samme, det veien til helvete, og det jo den jeg har beskrevet nå. Og veien til helvete som Shakespeare sier, brolagt med gode intensjoner, men veien til himmelen også mulig å finne. Og da må du kunne kombinere omsorgsarbeiderjobben med profetens evner. Du må stå foran speilet, trene på skjelvende røst. Du har måttet been to the mountain, you had a dream, du må kjenne på at det et eller annet du vil som leder, i motsetning til den gamle sjefen som bare egentlig ville disponere, så må du faktisk ville et sted peke ut i horisonten med et skjelvende røst, si I have a dream. Og så må du selvfølgelig skjønne ditt publikum og se at denne drømmen, den kan deles av de andre. Og da kan du sette opp og gjøre det som høres nesten motbydelig ut etter det jeg har snakket om nå, men som alle som har jobbet med primadonnaer vet, man må gi dem utfordringer. Man må gi dem frihet. Du må gi folk ressurser til å gjøre det de satt til å gjøre. Du må gi din støtte. Du må gi organisasjonens støtte. Og så må du ikke glemme det lille som lille med liten skrift nederst, også ansvar for resultatene. Det vel det Telenor i sin tid nå nylig mente, når de sa tight, loose, tight, så det tight i å peke ut retningen. Loose alt det som står på transparangen her nå. Utfordringer, frihet, ressurser og så videre, sånn at de kan gjøre slik de som guder, som kunnskapsarbeidere, mener riktig å gjøre. Og så det tight igjen på slutten. Ja, det i den retningen vi ønsket, sånn at man ikke plutselig har havnet i helvete. Det interessante med den lista som står her, som jo ikke sensasjonell på noen måte, men det jo den vanskelige jobben som ledere må gjøre, som både profet og omsorgsarbeider, det at denne lista nesten 100% identisk med en liste fra midt på 70-tallet, hvor datidens LO og NHO ble enige om en overenskomst for å lage en tilføyelse i arbeidsmiljøloven om psykosocialt arbeidsmiljø, hvor de sa at medarbeidere har et minste krav på utfordringer i jobben, frihet til å gjøre ting slik de selv ønsker det, ressursene til å gjøre jobben sin, støtte fra overordnede og fra organisasjonen. Så det som på 70-tallet ved inngangen til kunnskapsrevolusjonen som vi nå kjenner på, var en rettighetskamp, nå blitt et konkurransefortrinn. Den eneste måten du kan overleve i konkurransesamfunnet, i organisasjonslivet, nå å innføre dette, ikke fordi arbeiderne trenger det, men fordi organisasjonen trenger det, at man gjør det på denne måten for å kunne gå med overskudd eller levere kvalitet eller hva man nå skal gjøre. Så dette jo da det interessante sluttproduktet av eplespisingen. Veien tilbake til himmelen går gjennom
rett og slett å behandle folk som guder, men bli enige om at vi ikke skal til helvete, men vi skal til himmels, ut i horisonten der drømmer blir til. Så dette er kortversjonen, får jeg si, av grunnlaget for hele det programmet som heter teamledelse, som altså, her kommer reklamen som dere skjønner, som dere er nødt til å melde dere på for å klare dere i den vanskelige jobben som det er å være teamleder, starter både i Oslo og Bergen i februar 2021. Og det vil også være, for dette var jo kanskje litt mer overordnet, så det vil være et mer rent info-webinar om masterprogrammet teamledelse og som bachelorprogrammet effektive team torsdag 10. desember, altså neste torsdag, klokken 15. Gå inn på BIs nettsider hvis dere lurer på mer om det, eventuelt på executive-sidene. Ta gjerne kontakt med veiledere på BI, gjerne i Bergen selvfølgelig, så finner dere ut om dette. Og i mellomtiden, ikke fortvil, dere er ikke nødt til å havne i helvete selv med eplespisende medarbeidere. De kan virke ufordragelige, men sørger dere for å peke ut retningen og gi dem friheten og ressursene, så kan det faktisk ende i himmelen. Tusen takk for meg.